Hei alle sammen, velkommen. Velkommen til Kokonomics, Nordens største, beste og morsomste økonomifestival. Og kveldens foredrag med den elegante titlen «Historiens hjul og vannets makt, en ny forståelse av den industrielle revolusjonen». Jeg heter Nora Herdal, jeg leder i Rethinking Economics Norge, og kveldens vert. Foredraget dere skal få høre basert på den kommende boken til Terje Tvedt, «Historiens hjul og vannets makt, da England og Europa vant, og Kina og Asia tapte». Boken en fortelling om den moderne verdens framvekst, som Tvedt spenner opp ved å sammenligne 11 land i Asia og Europa over flere hundre år. I dag vil vi fokusere spesielt på 4 av disse landene, Japan, India, Nederland og England. Vi vil utforske de ærefulle samuraienes Japan, og lære om Edo, eller Tokyo, som var verdens aller største by på 1700-tallet. Vi skal også dykke ned i det majestetiske Mughal-imperiet i India, med praktbygninger som Taj Mahal og den betydningsfulle bomullssektoren, som britiske kolonialister angivelig kastet foran hjulet. Vi skal reise til Nederland, landet som formet kapitalismens fødsel med sine poldere og diker, og til England, den første industriherren som endret verden slik vi kjenner den. Underveis vil Tvedt utfordre og kritisere noen av de mest innflytelsesrike tolkningene av disse historiske hendelsene, sånn som de er formulert av tenkere som Marx, Fukuyama eller Niall Ferguson. Som nysgjerrig økonomistudent er jeg spesielt opptatt av at vi må forstå historien for å forstå økonomien. Vi lever i en kaotisk tid der teknologisk og politisk endring skjer raskt. Vi kan ikke vurdere disse endringene med et klart blikk i samtiden, uten et skarpt blikk på fortiden. Derfor er det også viktig å løfte ulike perspektiver og forklaringer i økonomisk historie, og la disse bryne seg mot hverandre. Og dette bidrar kveldens foredragsholder til, og vi blir klokere av det. Da vil jeg bare ønske dere god fornøyelse, og Terje Tvedt, velkommen til podiet. Vær så god. God kveld. Jeg fikk beskjed av sjefen av alle sjefer her, Jan Inge Reilstad, om å ta med dette pilsglasset. For det var sånn det var her, og jeg ser at det en god del som drikker det allerede i salen. Så. Det vel sånn det skal være. Altså, jeg skal ikke nå snakke om hvorfor den industrielle revolusjonen viktig, så klart. Jeg skal heller ikke snakke om hvorfor jeg begynte å studere det. Det har jeg skrevet litt om i den boka. Og jeg skal heller ikke snakke om hvorfor det sånn at fortolkninger av den industrielle revolusjonen er en av verdens mest sentrale idehistoriske hendelser egentlig de siste 200 årene. Fordi at fortolkningen av hva som har skjedd, det er ikke bare noe som europæere er opptatt av, det er noe som kinesere og japanere og folk i den arabiske verden er omtrent akkurat like opptatt av. Fordi at også deres verdensbilder og selvbilder er så klart blitt påvirket av hvordan denne globale historiske hendelsen har blitt fortolket. Men jeg skal altså ikke snakke om noe om det. Jeg skal heller snakke om 3 ting. Er høytaleren ok? For det første, hvordan jeg har gått fram for å undersøke dette. Og for det andre, konklusjonen i undersøkelsen min. Og for det tredje, hvilke konsekvenser den får. Hvorfor snakker jeg om hvordan jeg har gått fram? Jo, fordi jeg tror det blir viktigere og viktigere. At forskere forklarer hva de gjør i takt med at tilliten, etter min mening, til forskningen er under press. Dels fordi at forskningen er blitt omgjort i politikken som andre midler, dels fordi at vi vet at mye av forskningen er betalt av bestemte særinteresse, og så videre og så videre. Så det å forklare hva man gjør er noe som ikke bare er viktig overfor andre forskere, men det er viktigere og viktigere også overfor de som eventuelt skal høre på en eller som skal lese en. Så skillet mellom forskning og publikum er etter min mening på det området i ferd med å utviskes, bør utviskes, altså at det er veldig, veldig viktig at forskere forklarer hva er det de gjør. Og derfor vil jeg starte med det. Hva er det jeg har gjort? Hvordan er det jeg kan komme opp med en litt ambisiøs, kan det se ut som, konklusjon om at den industrielle revolusjonen må fortolkes på en annen måte og forstås på en annen måte enn det den har blitt gjort til i dag. Det er en kraftfull påstand.
Men hva det jeg har gjort? Jo, for det første så har jeg tenkt sånn, hva formålet med å drive historie? Jo, det må jo være å etablere eller identifisere noen store sammenhenger der ute, som kanskje ikke har blitt sett til nå, men som kan bli oppdaget dersom det bevisst flytter lyskastere til steder der det tidligere ikke har vært. Altså at man prøver å finne ståsteder som kan lyse opp deler av virkeligheten, som på grunn av tradisjoner og på grunn av dominante perspektiver ikke har blitt sett. Det det ene jeg gjorde helt bevisst fra starten av. Og det kom på grunn av at jeg hadde vært opptatt av forholdet mellom Nilen og de forskjellige samfunnene langs det vassdraget, og jeg hadde da lært, og veldig tydelig, at måten Nilen rann på forskjellige deler av denne enorme avstanden, det nesten 700 mil, ikke sant? Skapt veldig mange ulike økologiske kontekster. Det hadde derfor også skapt veldig ulike samfunn, eller vært med på å skape veldig, veldig ulike samfunn langs den samme elven. Altså, det måtte gå an også, tenkte jeg, å studere et globalhistorisk fenomen som den industrielle revolusjonen i et perspektiv hvor naturen ble trukket inn som en variabel. Og det kan høre så selvsagt ut, men det ikke selvsagt innenfor denne tradisjonen. En fyr som Niall Ferguson, for eksempel, sikkert har mange lest han, han sier helt eksplisitt at geografien kan ikke spille noen rolle hvis det vil fortolke den industrielle revolusjonen. Fordi at forskjellene i geografi var for små mellom for eksempel England og Kina eller med Europa og Asia til at det skulle få noe betydning. Og det var også veldig mange samfunnsvitere så klart, som så tilbake på 1800-tallet. De hadde levd gjennom dette revolusjonære hundreåret. Men naturen var jo den samme i Paris og London i 1880, i 1850, i 1820, som den var i 1780. Altså, revolusjonen hadde skjedd, men geografien var jo stabil. Altså, hvorfor all verden var opptatt av naturen? Så den industrielle revolusjons historiografi, da, eller fortolkningshistorie, i veldig stor grad en fortolkningshistorie hvor menneskets forhold til naturen har spilt en veldig, veldig marginal rolle. Ikke totalt ut av fokus, så klart, men en veldig, veldig marginal rolle. Så det var det ene jeg bestemte meg for. Det andre jeg har bestemt meg for, som alfa og omega for historikere, og egentlig for alle andre, det bestemme seg for hvilken periode skulle jeg studere. Som alle har snakket om den industrielle revolusjonen, tenk på det som en lang, lang periode. Ikke sant? Ja, nå startet det, sluttet 19. Altså, veldig uklare periodisering. Mens jeg da sa, jeg vil studere periodene fra 1760 til 1820. Egentlig veldig konvensjonelt, for at alle, aller fleste mente og mener at den industrielle revolusjonen, de som ønsker å snakke om det begrepet helt tatt, de vil si at den startet på 1860-tallet, nei, 1760-tallet, på grunn av du fikk til kanalmanien i England, ikke sant? Voldsom ekspansjon i det innenlands transportsystemet, en voldsom ekspansjon i internasjonal handel, britene ruled the waves i 1820, så definitivt. I løpet av de samme tiårene så ble de første fabrikkene etablert, arbeiderklassen oppstod i disse bomullstekstilfabrikkene rundt om i England, og i 1800 og 1820 så var England den totalt dominerende eksportør av bomull i verden plutselig, etter at India hadde vært det frem til 1750. Og den industrielle prosess hadde blitt ustoppelig i 1820. Det nesten alle enige i. Sånn at når jeg sier 1760 til 1820, det også en ganske konvensjonell oppdeling. Men det jeg gjør, det at jeg uhyre tydelig på at det denne perioden jeg studerer. Med alt hva det betyr av begrensninger og tvang, kan du si, i hva forskeren kan gjøre. For det andre, så brukte jeg da to begreper samtidig. Som jeg sa, det mye diskusjon om det hensynsmessig som snakker om den industrielle revolusjonen. Andre vil heller snakke om bare den industrielle evolusjonen. Altså at det som skjedde var en lang industrialiseringsprosess. Og at dette snakker om en revolusjon, det overdrevet og sånn. Og jeg kan ha sans for kritikken av begge de to begrepene. Men i stedet for å forkaste de, så bruker jeg det begge to samtidig. Fordelen med det er at svakhetene med dem blir borte på en måte. Og styrken til begge kan utnyttes. For da jeg både opptatt av de lange linjene, altså den industrielle evolusjonen som selvsagt skjedde i Europa, det vet alle, alle har hørt om det, hva som skjedde i katolske klostre, hva som skjedde rundt om på den engelske landsbyen, hva som skjedde rundt om i Frankrike under Ludvig XIV. Alle, det velkjent. Det må jo med.
Men det kommer med hvis du kan snakke om industriell evolusjon samtidig som du snakker om den industrielle revolusjonen. Altså det en langsiktig utvikling, men også en dramatisk endringsprosess. For det tredje, det var hyggelig, nå så jeg dere litt bedre her. For det tredje så jeg da veldig tydelig på at jeg snakker om hva jeg snakker om, altså hva det jeg studerer innenfor den industrielle revolusjonen. For at hvis dere går til en hvilken som helst bok som omhandler den industrielle revolusjonen, om det Fukuyama, Ferguson, Max Weber, hvem som det skulle være, så det uklart. Ja, Max Weber ganske klar på hva han sammenligner, og hva han opptatt av. Men stort sett det uklart hvorfor de snakker om det de snakker om. De forklarer ikke at det dette jeg vil gjøre. De bare begynner, så å si, å fortelle den ene historien etter den andre, som selvsagt kan virke veldig overbevisende i og for seg. Men det noe problematisk med den måten å gå frem på, rent forskningsmessig. Så jeg sier da helt tydelig, jeg tar tre sektorer. Transport. Veldig mange enige at transport var viktig, fordi hvordan skal du skape markeder uten transport? Adam Smith skrev om det. Han beskildret jo disse vannveiene i England som en blessing for England. Han forsto at skulle du skape et marked, vel, så måtte du kunne flytte så klart varer fra der det ble produsert, det der det skulle selges. Markedet skapte seg jo ikke selv ved hjelp av en ren abstraksjon. Nei, det måtte flyttes. Og ofte var det tunge ting, som kull og jern. Altså, du måtte ha et system som gjorde det mulig å flytte disse nye industrielle varene over store avstander. Og da ble så klart på det tidspunktet vannveiene den helt overlegne transportmåten. Fordi at det sier seg selv å frakte et tonn jern. Jeg er hest og kjære. Det er ikke særlig lønnsomt. Det koster mye penger, og veien er for dårlig. Og det, kommer, altså, det er ikke moderne. Det er ikke, det er ikke snakk om noe markedsrevolusjon. Hvis du skal bare frakte jern eller kull med hest og kjære. Så transport. Men det rare er at det ikke foretatt noen sammenligning av transportens utvikling. Jeg sammenligner med 11 land. Men det nesten ikke gjort noen systematisk sammenligning av transportutviklingen i India, Kina, England og Frankrike heller. Det gjort en sammenligning av England og Frankrike, ja. Som ganske interessant. Men utover det, mer eller mindre tilfeldige kommentarer. Og i den grad jeg har sammenlignet det, så har jeg gjerne sagt at Asia hadde fordel, Kina hadde fordel, mens England og Europa lå etter. Jeg skal komme tilbake til det. Men i hvert fall, håper jeg, innenfor denne veldig korte tidsrammen. Transport i hvert fall en ting, ikke sant? Opplagt, rimelig. Men det jeg opptatt av. Hva skjedde i disse landene, og hva skjedde særlig i det land som brøt ut av jordbrukssamfunnets rammer? England, hva skjedde der når det gjaldt transporten? Og det andre jeg snakker om, det da tekstilindustrien, fordi at alle er også enige om at tekstilindustrien var veldig sentral. Det var der den moderne arbeiderklassen oppstod. Det var der de første maskinene kom. Det var der på en måte den nye måten å organisere arbeidet oppstod på. Og det oppstod i England første gang i 1771. En fyr som heter Richard Allcraft som startet en fabrikk. Og så spredde disse fabrikkene der som paddehatter etter regn i deler av England. Så spørsmålet er, hvorfor spredde det seg? Og hvordan kunne det spre seg som paddehatter etter regn i England, men nesten ikke noen andre steder. Inkludert da de landene som jeg skal snakke om. India, Japan og Nederland. Så det den andre sektoren. Den tredje sektoren jernsektoren, eller jernverkssektoren. Og hvorfor det? Jo, fordi at det var den endringen i jernverkene i England på slutten av 1700-tallet som gjorde det mulig å lage presisjonsverktøy på første gang. Og så gjorde det mulig å lage presisjonsvåpen for første gang. Det var, før det så het seg at altså når britene på 1700-tallet dro til India og slåss, det var det ostindiske handelskompaniet, ikke sant, mot inderne, så var det sagt om at inderne hadde skytevåpen som var farligere for de som skjøt enn de sikta på. Og det er ikke så rart. Egentlig, det er kompliserte ting, ikke sant. En kule gjennom et løp som skal treffe de du sikter på, som skal gå av når du ønsker. Det er ikke noe som oppstår av seg selv. Det tar tid å utvikle denne type ting. Og derfor er det også sånn at det tar tid å utvikle en teknologi som gjør det mulig å lage stempler, for eksempel. Hvordan i all verden skulle lage stempler? Det var ingen som tenkte at det var mulig å lage stempler til en dampmaskin på 1700-tallet. Det var
fullstendig utenom, altså det var ikke mulig å tenke seg at det var mulig. Så komplisert sånne tydelige maskiner. Så derfor må også hjerneindustrien inn. Og det som da igjen pusset at ingen har hengt eller sammenlignet systematisk disse tingene i forskjellige land. Veldig mye fokus har vært på England og litt på Frankrike. Så klart, men i veldig liten grad komparativt. Sammenlignende, systematisk. Det som fordelen med disse tre sektorene, det jo at de overhovedet ikke eurosentriske eller asiasentriske. For at dette var sektorer som alle land i hundrevis av år hadde vært opptatt av å utvikle. Jernindustrien selvsagt. Jernalderen, alle samfunn har vært gjennom av jernalderen tusen år før. Og opp gjennom hele historien har folk forsøkt å gjøre jernproduksjon mer effektiv. For å lage bedre stål i samurai-sverd i Japan, hva var det? Jo, det var jo selvsagt jernindustri, stålindustri, altså perfekt for sitt bruk, men selvsagt ikke på samme måte, på samme nivå som det som oppstod i England på slutten av 1700-tallet, når det kunne skape maskiner og sånt. Men poenget at jern, alle samfunn holdt på med å utvikle jern. Altid. Norge, Kina, England. Så at det ikke eurosentrisk. Det samme med transport. Alle disse landene, ikke sant? Fransmennene, japanerne, shogunat i Japan, det var så opptatt av transport. Nederlandene, hva var det holdt på med annet til transport? Hvordan kunne Nederlandene blitt plutselig arnestedet for kapitalismen? Jo, det var jo fordi at de hadde et transportsystem på 1600-tallet som var fullstendig overlegent. Amsterdam lå inne i landet, men samtidig var det da knyttet til verdenshavene ved hjelp av elver og kanaler i Nederland, ikke sant? Sånn at alle land holdt på med det på et eller annet vis. Så derfor så er det mye mer, det er en tilnærmelse som er mye mer global i sin orientering enn for eksempel Francis Fukuyama som tar utgangspunkt i The Glorious Revolution i England i 1668 og spør nesten hvilke land var det som ikke hadde det, og det var et problem. Altså veldig eurosentrisk. Eller Weber da, som opptatt av den protestantiske etikken i veldig stor grad, og spør og undersøker hvorvidt andre land har det tilsvarende religiøse systemer som det Europa hadde utviklet, som da, ifølge Weber, hadde vist seg så vellykket at kapitalismen kunne etableres. Altså ser du at det er en helt annen, det er et helt annet begrepsapparat. Og dermed kan det heller ikke kritiseres på samme måten for å være eurosentrisk eller asiasentrisk, som ikke er noe bedre. Og så begynte jeg å undersøke, og så kom jeg over den, for meg, veldig store overraskelsen. At dampmaskinen spilte ingen rolle i den første industrielle revolusjonen. Nesten ingen rolle i det hele tatt. Enda det står om det i alle lærebøker. Encyklopedia Britannica, Store norske leksikon. Du kan lese nesten hvilken som helst bok man vil om den industrielle revolusjonen, så står det, det er dampmaskinen som var motoren som drev den fra. Men det spilte ikke en rolle. Tenk på transport. Alle vet det hvis du tenker sånn. Ingen, det var ikke noe land, ikke noe land som i 1820 hadde brukt dampmaskin i det, dampbåter i det hele tatt til transport, bortsett fra Skottland en liten periode på en av disse elvene oppe ved Glasgow. Men det stoppet de som eide den kanalen som de prøvde på, fordi at kanalen ble ødelagt på grunn av alt det støyet som ble skapt, eller bølgene som ble skapt i vann, ikke sant? Som ødela breddene av den kanalen som de akkurat hadde bygd. Men ellers var det ingen, ikke én båt i England i det hele tatt fra 1820. Det var en båt i Frankrike på slutten av 1700-tallet som drev transport etter folk, men se, det var ikke særlig vellykket. Og den første båten, dampbåten Norge, det vet vi at den når kom, det pleier jeg alltid å spørre om, for er det alltid noen i forsamlingen som vet når kom og hva den het? Jeg sier alltid, men det kan ikke være sant at det ikke gjelder denne. Ja, nettopp. Jeg visste det. Konstitusjon. Og den kom i litt senere. Men 1827 kanskje, eller 1829, altså 1820-tallet. Og det var veldig tidlig. Så det sier jo veldig mye om at dampbåtene ble ikke brukt til transport. Det som drev transporten på vannveiene, det var dyr og mennesker som dro båtene av gårde i England.
som dro lekterne. Alle som har vært i England har sett disse towpathene som langs kanalene. Det var hester som dro da svære lektere som var fantastisk mye mer effektivt enn å kjøre litt jern i en vogn på hyllete, gjørmete veier i et nedbørstrykt England. Så transport det åpenbart ikke noe. Transport spiller ingen rolle. Bomullsindustrien, ja, det vel mange som sier at det spilte en veldig stor rolle. Drev ikke James Watt og utviklet dampmaskinen 1874? Alle har hørt om det. Jo, den ble brukt i gruvene, ja, for å heise opp vann. Men det ble nesten ikke brukt i bomullsindustrien i det hele tatt. Bortsett fra å pumpe opp vann fra et sted til et annet, sånn at de kunne få sving på dette vannhjulet. For det var vannhjulet, overfallshjulet, som drev nesten alle de første bomullsfabrikkene i England fram til 1820. Det var noen unntak, men stort sett var det bare overfallshjul. Altså det paradoksale var dermed at transportrevolusjonen, som altså skjedde mellom 1760 og 1820, den ble først og fremst drevet ved noe av det mest tradisjonelle transportmåten man kan tenke seg, dyr og mennesker som dro båter. Og seil, så klart, på havgående skip. Den industrielle revolusjonen, altså det som skapte arbeiderklassen, var ikke sånn som det står i det kommunistiske manifest som Karl Marx og Friedrich Engels skrev, om at arbeiderklassen oppstod med dampmaskinen, eller dampmaskinen skapte det moderne samfunnet. Det står det også i Engels bok om British Working Class fra 1840-tallet. Det stemmer ikke. Fordi at det som skapte den engelske arbeiderklassen, det var også disse fabrikkene hvor produksjonen og maskinen ble drevet av et overfallshjul. Og det samme gjelder jernindustrien, jeg har ikke tid til å gå inn på. Men altså, her blir det bare, tro meg, det står den i boka. Jeg rekker ikke alt. Men altså, fordi at, det var noen som lo av det, da må jeg fortale, da må jeg ta det også da. Jernindustrien. Hva var jernindustrien? Hva var det som var det viktigste i jernindustrien for å kunne produsere presisjonsverktøy? Eller dampmaskin? Dampmaskin kunne ikke lage seg selv. Forestillingen med at dampmaskinen kunne lage seg selv, er å hoppe over et utviklingsskritt i historien. Fordi at, hva var det som gjorde det mulig å forme jernet på den måten man gjorde? Jo, det var jo nettopp at man klarte å få kontinuerlig oksygentilførsel til disse svære masovnene som hadde bål av koks eller kull, ikke sant? Etter hvert koks, tidligere kull. Du måtte ha en jevn, sterk varme for å smelte jernet, for å fjerne alt slag, og for å kunne forme jernet og stålet sånn som du ønsket. Du kunne så klart ikke forme en kald jernklump til en sylinder. Du måtte ha det varmt, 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 varmt. Og hvordan skulle du skape den varmen over lang tid? Jo, da måtte du ha et hjelpemiddel som menneske, som var bedre og mer effektivt og mer billig enn menneske eller dyr i drift. Det fortelles jo at tyrkerne, eller det osmanske imperiet, prøvde å ha et kjempestort problem med å produsere effektive våpen på slutten av 1700-tallet, fordi at de hadde ikke noen vannkilder til å drive sånt overfallshjul. Så de brukte da i stedet hester, og det viste seg at nesten 90% av hestene døde i forsøk på å drive disse vannhjulene tilstrekkelig regelmessig, sånn at masovnene fikk nok jevn oksygentilførsel, sånn at de kunne fortsatt lage våpen som kunne konkurrere med britene og europeerne og russerne i kvalitet. Så jernindustrien var altså det samme. Det var nesten ikke dampmaskiner før 1820. Så hva skjer da? Jo, det betyr at alle de fortolkningene som er vilt på den forestillingen at det er dampmaskinen som er revolusjonsmotor, de faller jo på en måte. Altså, man må erstatte dem. Og ikke bare det, bildet av den industrielle revolusjonen forsvinner jo. Altså, endrer seg, fordi at alle tenker på den industrielle revolusjonen som noe som skjer i møkkede byer, på grunn av kull som ble brukt, ikke sant, av fabrikkpiper. Kull ble brukt så klart da også, til oppvarming av hus i byer, så det var mye skittende byer, også under den første fasen av den industrielle revolusjonen. Men fabrikkene, stort sett, de ble lagt på landsbygda, i rurale, pittoreske områder av England. Alle som vil kan reise og se disse gamle fabrikkene. Og nesten alle lå langs elver og bekker, utenom byer så klart, for det var der elvene rant, og hadde passe fossefall og passe fallhøyde, sånn at
disse overfallshjulene kunne få vannet ovenfra, og dermed bli drevet ikke bare av mengden vann, men også av tyngdekraften i vannet, altså av vannets mekaniske energi. Så du ender da opp altså med et behov for å undersøke hele spørsmålet på nytt, fordi at det viser deg at det var ikke denne nye teknologien som var svaret, som representerte endringen. Nei, det var menneskets relasjon til naturen som endret seg. Det var det at engelskmennene var i stand til å utnytte det vannlandskapet som de hadde hatt i hundrevis av år, i tusenvis av år, på nye måter. Og dermed ble i stand til å industrialisere. Altså at forestillingen om at den industrielle revolusjonen og moderniteten innebar en slags frigjøring fra naturen, at den innebar en slags at man kunne vende ryggen så å si, til naturen, for at nå var det teknologien og vitenskapen som hadde overtatt. En veldig utbredt oppfatning så klart på 1800-tallet. Altså at det var dette som var så å si kjennetegnet til moderniteten. Det viste seg, etter det jeg kan skjønne, å være feil. Fordi at den industrielle revolusjonen i England, og det er det som også er litt interessant med denne, når dampmaskinen forsvinner ut av bildet, som den sentrale drivkraften, den kommer jo igjen, som vi vet. Det var da dampmaskinen overtok fra vannhjulet at den industrielle revolusjonen kunne spres hele verden, for at da ble industrien frigjort fra elvebreddene og fra bekkesbreddene, ikke sant? For da kunne hvem som helst, uavhengig av hvilket natur de hadde, begynne å industrialisere. Bare de fikk tak i en dampmaskin. Og det var en av årsakene at Tyskland for eksempel jo veldig fort tok igjen engelskmennene når det gjaldt produksjon, når de fikk tak i dampmaskinen og kunne utnytte rurområdene. Og det samme med Japan, som jeg kanskje rekker å komme tilbake til, hvis jeg snakker litt fortere. De også industrialiserte jo veldig fort etter Meiji-revolusjonen i 1868, fordi de fikk tak i dampmaskinen, fikk tak i tog, og så videre og så videre. Altså at teknologi som de importerte fra Europa, og som de da plutselig gjorde dem fullt ut konkurransedyktig med Europa på mange områder. Altså, de hadde the spirit, men de manglet teknologien. Ok, så det betyr da at jeg endte opp altså med å gjøre en komparativ undersøkelse av disse 11 landene, som jeg tar, det tar for lang tid å nevne det. Når det gjaldt disse samfunnets forhold til vann, altså vann, samfunnsrelasjoner. Fordi, ikke fordi at jeg er monomant opptatt av vann. Det har ingenting med det å gjøre. Poenget er at det fantes ingen annen kraftkilde tilgjengelig. Man hadde selvsagt vindkraft. Men det var det som er problemet med nederlenderne. De brukte vindkraft. Men hva var det de brukte vindmøllene stort sett til? Ikke til industriell produktiv virksomhet. Fordi at det var ikke regelmessig nok. Du kunne ikke lagre, som vi alle sammen vet, vindkraften. Så hvis det ikke regnet, hvis det ikke blåste, vel, da ble det ikke en industriell produksjon. Mens engelskmenn produserte. Det var ikke noe rart at nederlenderne da ble passert på sidelinjen. Og siden år null, siden starten av vår tidsregning, så har det altså vært to energiformer som menneskeheten har kunnet bruke i tillegg til sine egne muskler og dyrenes muskler. Det har vært vann og vind og ikke noe annet. Så hvis det er sånn da, at argumentet om at dampmaskinen ikke spilte noen rolle før 1820, ja, da er det ikke noe annet alternativ enn å analysere hvordan ulike samfunn har håndtert det vannlandskapet de har hatt, og i hvilken grad ulike samfunn hadde de naturlige forutsetningene for å gjennomføre den industrielle revolusjonen som engelskmennene gjorde. Og det er der dette. Det er nemlig det siste, jeg vil si sånn, om det teoretiske eller om tilnærmingen, at jeg er veldig tydelig på å skille mellom årsaker og forutsetninger, og nødvendige forutsetninger og tilstrekkelige forutsetninger. Hvorfor det? Jo, fordi at en sånn svær endringsprosess, en av verdenshistoriens største endringsprosesser, da må det også være veldig interessant å finne ut hvilke land var det som hadde forutsetninger for det. Og da forutsetninger som ikke samtidig kan defineres som årsaker.
Ikke sant? Det blir jo en tautologi. Det veldig mange som sagt at forutsetningene for at industrielle revolusjonen for eksempel kunne skje var den protestantiske etikken. Ja, la oss si det da. Men det samtidig årsaken til at den kunne skje. Altså, det ikke egentlig en tydelig skille mellom årsak og forutsetning for at forutsetning blir selv årsak. Mens jeg vil jo hevde at engelskmennene skapte jo ikke et nasjonalt marked på grunn av vannet. Eller på grunn av at de hadde et elvelandskap som var helt fantastisk. Det skapte jo ikke noen ting selv. Det måtte jo være entreprenører, det måtte være handlingsskapende miljøer, det måtte være en politisk atmosfære som gjorde dette mulig, det måtte være regler og lover som gjorde det hensynsmessig å investere, sånn at de ikke mistet pengene i morgen hvis en eller annen uforutsigbar herskerklubb plutselig grabbe det til seg, ikke sant? Men poenget at man må først studere hvem det som hadde forutsetninger på samme måte som det ikke noe vits å begynne å trene til stave opp hvis du ikke har noe sjans, altså hvis du ikke har noe talent. Hvis du ikke har forutsetninger, må du finne noe annet å gjøre. Og sånn det med folk. Sånn det med alle historiske hendelser opp gjennom historien. Det bare at veldig, veldig sjelden så trekker man den distinksjonen tydelig nok. Så det har jeg prøvd å gjøre, så godt jeg har grunnet. Og når det gjelder England, så det altså sånn at de hadde da et vannlandskap, som sagt, når det gjaldt transport, som var helt til datidens behov, som var veldig, veldig gunstig. For det første, i England så regner det stort sett hele tiden, ikke sant? Mange tror det regner mer i Bergen enn i Manchester, det sant, men det regner oftere i Manchester enn i Bergen. Hvis jeg hadde hatt mer tid, så jeg pleier alltid å fortelle vitsen om hvorfor Ronaldo dro fra Manchester, og det fordi det regner alltid. Det regner nesten alltid. Det den byen i Europa som det regner nest mest eller tredje mest i. Og det betyr jo selvsagt at disse kanalene og disse elvene, de har vann hele året. Og hva det kapitalistiske systemet var basert på? Jo, regelmessighet, og at man kunne holde på hele tiden. At man ikke var avhengig av årtidstyranni, ikke sant, som var en del av jordbrukssivilisasjonens rammer. Og det var flatt, det var veldig enkelt å bygge kanaler, selv privatpersoner kunne bygge kanaler i England. Den første kanalen var bygd av en som heter Duke og Bridgewater, han reiste til Italia av alle steder, det katolske Frankrike, lærte og så denne kanalen mellom Middelhavet og Atlanterhavet, som da franskmennene åpnet i 1640-tallet, kanal de Midi, og han var på dannelsesreise, han var 19 år gammel, og sa, den kunne vært noe å kopiere hjemme. Han eide nemlig en kullgruve i Worsley, litt utenfor Manchester, så bygde de en liten, veldig, veldig enkel kanal. Han gjorde det selv på egne penger. Og kullet ble redusert til pris med opp til 50%. Mest var helt totalt umulig i mange andre land for enkelte personer å sette i gang så store, revolusjonerende kanalprosjekter, fordi at enten var topografien for vanskelig, avstanden var for stor. Husk på, England er også et veldig lite land. 130 000 kvadratkilometer. Kina er på 13 millioner kvadratkilometer. 100 ganger så stort. Det er mye, mye vanskeligere å skape et nasjonalt marked i et så stort land, i et så lite land som England er. Og Nederland var jo enda mindre. Så England hadde altså et vannlandskap som var veldig lett å utnytte. Så lett altså at alle byer i England, unntatt en, Luton, var knyttet til havet i 1800, og til hverandre, men i ett felles nasjonalt transportsystem. Og når jeg sier Luton nå, så vil alle si, ha Luton, ja. Nå vet du hva Luton er, fordi jeg er Premier League. Men før jeg har sagt det, så er Luton, hvor er Luton henne? Men altså, det var en by som var... Og det gikk jo an å kjøre oppover elven, ikke sant? Dette er jo også litt rart for oss nordmenn, men... Det er veldig viktig å huske, veldig, veldig viktig å huske på at det var tidevannselver i England, sånn at det var mulig å kjøre helt opp Themsen til London, til slottet til dronningen eller kongen, og reise nedover til India igjen og si på jakt etter te eller hva det skulle være. Ikke sant? De slapp å omlaste nesten også. Tenk deg så. Gunstig det var handelsmessig. Hvor mye penger, hvor mye tid, hvor mye slit ikke gikk bort i å omlaste og omlasting. Der det måtte det mellom hav og innlandstransport. I England så var ikke det så nødvendig, som jo også nordmenn vet, på grunn av vikingene. Altså vikingene, de suste opp Oselva og anla York,
nesten midt i Øst-England, som sentrum for vikingenes herredømme i England på det tidspunktet. Så de hadde altså et veldig gunstig vannsystem. Nederland hadde jo også et utrolig gunstig vannsystem. Derfor så var det var en av forutsetningene for at Nederland kunne være det landet som først innførte en slags kapitalistisk mentalitet, mener jo mange. Det var det første børsen i verden, var det jo Amsterdam. Det var de som startet det første ostindiske handelskompani. Det var det som var på en måte det selskapet som man investerte som om og kjøpte aksjer og sånn. De hadde altså å begynne i England, liksom Amsterdam, Rotterdam, jeg mener i Nederland, Utrecht, alle de byene var knyttet til havet gjennom elver og via elver. Og det lå i sentrum av store handelsveier med Rhinen inn i Tyskland, kanaler som tyskerne hadde bygd allerede på 1200-tallet fra omtrent ja, Elbe til Hansa-byene, og selvsagt med handelen opp Østersjøen og handelen tvers over kanalen til England. Og nedover til Iberiske halvøya og sånn. De var midt i smørøyet. Men så skjedde noe med det nederlandske elvesystemet utover på 1700-tallet som ikke rammet engelskmennene, og det var problemet med forslamming og med at elver endret løp. For at Nederland er jo et elvedelta, stort sett. Og de elvene som kommer til Nederland, det er alpine elver som kommer fra Alpene, særlig ved Rhinen. Det betyr at det er elv som fører mye slam. Og elver som fører mye slam på flate elveskjeletter som elvedelta i Nederland, de har en tendens til å flytte på seg og til å tettes opp av slam. Ikke minst til munningene. Det oppdaget romerne allerede da de kom dit rundt år 0. De måtte også bygge nye kanaler for å prøve å finne nye minninger ute i havet. Fordi at det stoppet opp handelen, rett og slett. Fysisk sett, stopp, altså. Og jeg mener, Nederland er god til å gå på skøyter, det vet vi jo. Og en av grunnene til at det er så god til å gå på skøyter, det er at i Nederland fryser isen veldig fort, det er så mye grønt vann. Og under den lille istiden, som da varte fram til 1850, altså midt under den industrielle revolusjonen, så var det masse problemer med is i Nederland på kanalen og på elven, og det førte jo til at, igjen, vannet ble blokkert, og dikene brøt, altså det ble dikebrudd på dikebrudd. Vi har et kart i boka som viser hvor mange dikebrudd. Det var akkurat i de 10 årene da engelskmennene seilte rundt på kanalene sine. Men altså, dette er veldig, veldig viktige forskjeller som nesten ikke har blitt diskutert. Og i det øyeblikket du begynner å diskutere det, så ser du i hvert fall at det er store forskjeller. Hvor store forskjeller kan man snakke om, kan man diskutere? Hvor store konsekvenser det hadde, det kan man selvsagt diskutere. Men at de hadde ulike forutsetninger på forskjellige tidspunkter, og at nederlandernes komparative fortrinn på 1600-tallet, det ble gradvis svekket utover på 1700-tallet, det kan det ikke være tvil om. Også fordi at de hadde disse båtene, som sikkert mange her vet om, i og med at det er et maritimt miljø. Fløten, eller flytten, som de kalte på nederlandene. Det var en båt som var perfekt tilpasset nivå i de engelske elvene. Da de bygde den, bygde jo tusenvis av båter på skipsverft inne i landet, nord for Amsterdam. Men det er klart at når elvene ble mer og mer grunne, så kunne de ikke lenger bruke disse båtene. De hadde for stor avstand. De stakk for langt ned i vannet. Så de måtte bytte ut båtteknologien, og dermed ble det også mye vanskeligere å bruke de samme båtene på havet, fordi at fløyten kunne bruke. Da slapp det å omlaste. Men de nye båtene, da måtte det laste om. Og så videre, og så videre. Så der hadde altså nederlærerne paradoksalt nok til opprinnelig en fordel, men etter hvert da en ulempe. Og kom ikke her og si at ikke nederlærerne prøvde å gjøre noe med det. Altså de var kanskje verdens fremste eksperter i vannkontroll. Det var de som trenerte fennområdet i England. Det var de som bygde kanalen til tyskerne, til Hansa-byene på 1200-tallet. De var Europa-mester, hadde han sagt, i vannkontroll. Og de diskuterte, og det flyttet på Rhinen, den løpet der og det løpet der. Men det var veldig, veldig vanskelig å kontrollere det. Dels fordi at i Nederland så har det en veldig lang tradisjon i å organisere befolkningen lokalt rundt disse polderne, ikke sant? Som da det nederlandske samfunnet er bygd opp omkring. Polderne er de områdene som de klarte å gjøre beboelige og dyrkbare ved å
bruke vindmøller som da jo ble brukt til å fjerne vann, altså ikke til å produsere bomull, men til å fjerne vann fra jorda. For at nederlæren drev hele tiden med å tok, vann, tok land fra vannets grep, som det ble sagt. En fransk filosof sa at man sier at Gud skapte verden, mennesket skapte Nederland. Og det av den grunn. De holdt på, og de holdt på, og de holdt på. Og disse lokale vannstyrene, da, de tenkte selvsagt først og fremst på å beskytte disse polderne, og var mindre interessert i statens planer om å etablere store kanaler for å styrke kapitalens, eller handelskapitalens handelsforbindelser med omverdenen og India. Sånn. Så det var nasjonale konflikter også. Så det var politiske forhold, og det var naturforhold som gjorde at Nederland altså hadde dårligere forutsetninger enn britene til å rule the waves i 1800 og 1820. Og hva så med India? India er jo en elvesivilisasjon. Man skulle jo tro at India skulle ha et enormt positivt og stort system for å bruke vannveier. Ganges, Indus, Brahmaputra, 37 elver som kommer fra Himalaya. Det ene elven etter den andre på Dekanhalvøya i sør. Men problemet med disse elvene var at de kunne fungere veldig bra i jordbrukssivilisasjonsepoke. Når det gjaldt å frakte jordbruksprodukter om etter høstinga, innhøstinga, nedover elvene til byer og sånt, det gikk fint. Men det var noe helt annet når behovet var å begynne å frakte tunge ting oppover elva, nedover elva og året rundt. Husk på, dette er i hjertet av monsunasia. Hva betyr det? Jo, det betyr at du har et klima som er ekstremt varierende, hvor det store deler av året ikke regner noen ting, og hvor det andre deler av året regner masse. Verdensrekorden i nedbør er i India. Jeg tror det er 17 meter. Altså Bergen. Det er bare... Nei, fem. Nei, tre. Ja, tre. Ikke sant? Det er et sånt tall som jeg mener alle nordmenn bør vite. Det er et av de viktigste komparative tallene om Norge, egentlig. Hvis man tenker historisk. 3 meter i Bergen, i Stavanger er det. Ingen vet. Ok. Men altså, det er ikke så viktig. 17 meter. Mens de da har noen av de tørreste ørkener i verden samtidig. Altså ekstremt mangfoldig land, økologisk sett. Og da å bygge opp et nasjonalt transportnettverk ved hjelp av veier, var, som en av Indias fremste politiske tenkere, som ledde 2000 år før vår tidsregning, sa, de indiske elvene egner seg ikke for transport. I noen særlig grad. Og han hadde helt rett. Britene, de kom dit og koloniserte landet, så var de også opptatt av, kunne vi bruke elvene og sånn, ikke sant? Men de endte opp med, altså i Bengal, i dagens Bangladesh, endte de opp med å foreslå at kanskje vi kunne bruke båter med hjul. Ja, fordi at det var så store forskjeller på årstidene. Så når det var mye vann, da kunne de bruke båtene. Men når det var litt mindre vann, det var jo da ofte, så kunne de, ikke sant? Og det var da et uttrykk for at økologien var veldig, veldig vanskelig å håndtere transportmessig, selv for britene, etter at den industrielle revolusjonen var gjennomført, med alle de økonomiske kreftene og alle de teknologiske innsiktene de etter hvert hadde utviklet. Og Japan, vel, noe av det samme igjen. Japan her er jo også en øy som England, eller som Storbritannia. Jeg tror det nå har regnet, nå har det regnet ut at det er 14 000 øyer i England, nei, inn i Japan. Det blir stadig flere, da. Fordi at det er jo viktig. Dette har jo med grenser mot andre land å gjøre, som vi vet. Og de sier også at det er 21 000 elver der. Så det er masse elver, men poenget er at mange av dem er veldig, veldig små. Og hvis man, de som har reist med tog langs kysten mellom Japan og Osaka og Hiroshima, vil jo si at det er mange, mange elver, men de er utrolig korte. Veldig, veldig små løp. Og det kommer ofte susen ned fra et eller annet fjell eller en eller annen ås, og er også veldig lite, er egnet til transport. Der finnes noen unntak, for all del. Denne elva som renner forbi Kyoto, for eksempel, den er jo brukbar til transport, i hvert fall i det ene året. Og den elven som renner ned til Edo, altså den byen som da Shogunate etablerte,
og som da i løpet av veldig kort tid, som hun sa, ble verdens største by med 1 million mennesker, den ble jo nemlig gjort mulig, ikke minst fordi at den elva som rant ned til Edo, som heter Toneelva, den gikk han å bruke som transport av jordbruksprodukter, som da hadde også holdt på med å produsere så klart langs denne, dette vassdraget. Og samtidig som Edo, altså Tokyo, det moderne navnet på den byen, kunne da transportere det videre på innlandshavet, som de kalte det. Altså det var en slags fjord beskyttet av øyer, som derfor var mye mer seilbart enn det farlige Stillehavet. Så shogunatet, de jobbet med transport nærmest dag og natt. De forstod veldig, veldig tydelig at forutsetningen for videre utvikling, et grunnlag for shogunatets makt, det var å utvikle vannbåren transport. Selv om den viktigste transportmetoden i Japan var altså pakkhesten. Fortsatt under shogunatet. Så igjen, dette er å gjøre en lange og litt kompliserte historie kortet, det håper jeg dere forstår. I boka så prøver jeg da å gå ganske så detaljert til verks for å prøve å forklare hvordan var det samspillet mellom menneske og natur, eller mellom samfunn og vannlandskap, var varierte geografisk og varierte over tid i det samme landet. Og hvorfor gjør det? Igjen ikke fordi at jeg på en måte sånn monomant opptatt av vann. Det jo først og fremst et ideologisk spørsmål. Det først og fremst et fortolkningsmessig spørsmål. Det det nesten dreier seg om. Hvordan skal verden forstås? Og hvis man ute etter å forstå den industrielle revolusjonen, så kommer man altså ikke utenom en analyse av hvordan vannlandskapene er i forskjellige land på det tidspunktet. Var i forskjellige land på det tidspunktet. Fordi at det var det som bestemte over hvilke land, om i hvilken grad land hadde muligheter eller forutsetninger for å kunne utvikle et nasjonalt marked, som igjen da var knyttet til handelen over havene. Og det samme er da tilfellet når det gjelder det var bare tegn. Altså, hvor mange minutter det var igjen, var ikke det. Det samme er da tilfellet når det gjelder bomullstekstilproduksjon og jernindustrien, ikke sant? Altså at igjen så prøver jeg da å foreta en systematisk sammenligning. Hvilke land og områder var det som hadde forutsetninger for å etablere et system, et fabrikksystem, hvor maskiner ble drevet av vannhjul, altså som fikk vannet ovenfra og ikke nedenifra, for at å plassere vann, et vannhjul i en elv, hadde alle holdt på med, ikke sant? Men det jo så klart veldig problematisk, for at elven ville variere i nivå fra årstid til årstid. Det det ene. Plutselig blir det is i elva, da stopper den. Plutselig det flom, da blir vannhjulet revet med flommen, ikke sant? Altså, veldig, veldig problematisk. Og særlig der i området med mye slam, så det klart det å putte en elv, nei, vannhjul inn i en elv er det samme som å be om problemer. Jeg husker jeg var i Pakistan i begynnelsen av 2000-tallet, da Kværner var på det tidspunktet verdens femte største produsent av turbiner, altså for å produsere elektrisk kraft. De testet ut en turbin i en sideelv til Indus, og i løpet av en vinter var den most et stykke med svære hull. Men det beste står det i verden på begynnelsen av 2000-tallet. Det klart at en vannhjulsteknologi med tilsvarende elver, med likeste høyt slaminnhold, ville være et vanvittig lite produktiv idé på slutten av 1700-tallet. Så jeg har ikke tid til å gå inn på dette her. Jeg må til slutt avslutte da med noe av konsekvensene. Fordi at, igjen, hvis det sånn, og jeg mener, dette er en beskrivelse som veldig lett å falsifisere, det en av fordelene med den. Men er det sånn at hvis man finner at det mulig, for eksempel, og jeg så det var noen som mente at jeg hadde oversett at det var mulig å bygge fabrikker langs Lahore-kanalen i India. Men det jo, med respekt å melde, ikke akkurat korrekt, for at Lahore-kanalen, den renner altså gjennom et område som paddeflatt. Jeg har kjørt der, så jeg vet. Og alle som vil kan sjekke det på Google Maps. Det er paddeflatt. Ikke mulig noe sted å finne et
lokaliseringspunkt for en permanent tekstilproduksjon drevet av overfallshjul langs denne kanalen og på dette slettområdet I India. Glem det. Det går ikke. Så det betyr at med altså det, derfor har det dette perspektivet har en litt sånn paradigmatisk karakter ved seg I den forstand at synet på forholdet mellom modernisering og natur må endres. Samfunnsutvikling, moderniteten innebærer altså ikke en seier av naturen. Tvert imot, den oppstod I en knallhard dialog med naturen som artet seg veldig forskjellig fra sted til sted. Samfunnsvitenskapelige perspektiver som blitt ofte bestemt eller definert som om at samfunnsvitenskapen skal være opptatt av sosiale variabler bare, og det man skal prøve å forklare, det skal forklares med andre sosiale variabler, det en tradisjon som oppstod på 1800-tallet, påvirket av denne måten å tenke på, og modernitetens triumf, urbaniserings seier over naturen. Men jeg mener da at denne historien om den industrielle revolusjonen understreker at en samfunnsvitenskap som ser bort fra menneskets samhandling med naturen, vil være ute av stand til å forklare viktige endringsprosesser. For det andre, så viser dette perspektivet at denne revolusjonen var ikke bare et engelsk eller europeisk prosjekt. Fordi at det viser at den står I en lang, lang tradisjon. Og vannhjulet, har jeg allerede nevnt, var jo en teknologi som hadde eksistert I et par tusen år. Og hvor den først oppstod, det ingen som vet. Kina kanskje, India kanskje, Rom kanskje, Hellas. Man vet ikke egentlig. Det oppstod mange steder. Så det betyr at denne verdensrevolusjonen, som det da snakket om, det hadde altså en mye, mye videre geografisk og kulturell bakgrunn I dette perspektivet enn I et perspektiv som bare opptatt av kulturelle verdier eller europeisk kulturell verdimessig eksepsjonalisme eller sånt. For det andre, nei, for det tredje, så mener jeg også at dette sier noe om nytt betydning av periodisering og måten man tenker om tidsaldre på, for at dette en bok hvor jeg ikke bruker begrepet middelalder som et globalhistorisk begrep I det hele tatt. Det klart at det mulig å snakke om en europeisk middelalder, men det gir ingen mening å snakke om en indisk middelalder eller om det osmanske imperiets middelalder. Så jeg forkaster det begrepet rett og slett som et nyttig begrep I globalhistorisk sammenheng, fordi at det hjelper deg ikke til noen ting. For at begreper skal hjelpe deg til å forstå, til å analysere, til å se. Men hvordan skal det hjelpe deg til å se noe som helst I Kina eller I Japan? Ikke noe. Du ser feil, hvis du ser noe I det hele tatt. Så I stedet så har jeg da innført begrepet den mekaniske vannenergiens epoke. For det gjaldt I alle landene, fra år null. Ikke sant? Jeg har drevet med vannhjul hele tiden. Så sier jeg at når det da kommer, så kommer dampmaskinen og utnytter vannets kraft når det gjelder. Altså det en enorm kraft ut foldes av den har sagt, når det blir til damp. Så da snakker jeg om vannets konvertert til energi, på samme måte som strøm og sånn I Norge. Ikke sant? Altså at det går fra vannets mekaniske vannenergiens epoke til den konverterte vannenergiens epoke. Jeg mener at de to begrepsparene til sammen mer hensynsmessig dersom man ønsker å forstå globale historiske endringer enn middelalderen. Det mitt forslag. Men som alle andre forslag innenfor forskningen, så det bare et forslag. Det kan hende at det river ruskende galt. Det kan hende at det ikke noe hensynsmessig I det hele tatt. Men for meg har det I hvert fall vært litt nyttig. Og det hva kan man medbe om, man har sagt. Når man først holder på med det. Og så den da veldig kritisk til en del dominerende fortolkninger, altså... Jeg skriver også det om dette I boka. Altså André Gunde Frank for eksempel har jo en gjennomgang hvor han mener at det var at europeerne bare kjøpte seg så å si den industrielle revolusjonen ved å hoppe på det asiatiske toget, altså the boat the Asian ticket, altså asiaterne som så å si utviklet alt og så hev europeerne seg på og var spesielt dyktige og drev utbytting og utnytting og sånn og dermed lyktes europeerne. De hadde også ingen fordeler, sier André Gunde Frank. Så I og med at de ikke hadde noen fordeler, hva kan det da være? Jo, utbytting av andre. Men jeg mener at det viser at europeerne hadde fordeler.
De hadde veldig avgjørende forutsetninger som de andre ikke hadde. Det betyr ikke at kolonialisme ikke betyr noe nødvendigvis. Det en annen diskusjon. Men jeg bare sier at, eller jeg mener at jeg har vist at europeerne hadde ting, hadde fordeler som andre ikke hadde. Og det nytter det ikke å se bort ifra dersom man ønsker å forstå dette som et verdenshistorisk fenomen. Og så er det David Lance, som er kanskje noen mange har hørt om, som er da en representant for det mer sånn typiske europeiske, mer sånn vi er spesielle syndrom, altså europeisk eksepsjonalisme i en eller annen forstand, ikke sant? Vi har spesielle kulturelle, politiske verdier og sånt. Og han sier at det er kultur som gjør hele forskjellen. Culture makes all the difference. Og det er klart at kultur er veldig, veldig viktig. Kan overhovedet ikke overses. Mye av det disse folkene skriver er kjempeinteressant. Men kan det stemme at det betyr alt? At kulturen made all the difference? Altså, det er sånn blindhet for forholdet mellom natur og samfunn. Det er sånn blindhet for å være opptatt av forutsetninger utenfor den kulturelle sfære. Det er det som gjør det mulig å konkludere så enfaktororientert og så snevert, som jeg mener da, Lance gjør i dette tilfellet. Og Marx, altså den historieteorien om at den industrielle revolusjonen var så og så nødvendig, var logisk, var bare noe å vente på, noe som egentlig ville oppstå i alle land, hvis alle land utviklet seg fritt. Det mener jeg at det er jo også denne beskrivelsen satt store spørsmålstegn ved, fordi at den har jo vist at det ikke var forutsetninger for å gjøre dette i Japan, i India, ikke engang i Nederland. Jeg har ikke gått inn på deres mulighet for å drive tekstilindustri drevet med vannhjul, men alle som vet litt om den nederlandske naturen skjønner jo at det er et land som er så paddeflatt, så er det veldig, veldig problematisk å drive et vannhjul hvor vannet kommer andre fra. Så derfor så blir problemet mer hvordan i all verden var det at kunne England lykkes? Altså det var England som kunne lykkes. England hadde forutsetninger naturmessig, og det viser også at de hadde forutsetninger ideologisk og politisk og verdimessig sånn. Men hva hvis ikke England hadde hatt de forutsetningene? Hadde det da blitt noen industriell revolusjon? Som sagt, dampmaskinen lager ikke seg selv. Markedet kan ikke lage seg selv. Ingen som kan tenke markedet. Det må jo skapes. Så hvis ikke England hadde hatt alle disse forutsetningene, så tilfeldigvis da, er det da mulig å tenke seg at hadde vi fortsatt vært i jordbrukssivilisasjons rammer? Man må jo stille spørsmål, da. For at vi tar framskrittet som for gitt, litt ut fra den fortolkningen av den industrielle revolusjonen som har dominert. Og det gjør da også at nysgjerrigheten av hva som egentlig skjedde da, den er mindre den burde ha vært egentlig. For at var det egentlig ikke magi, det som skjedde? Ja, jeg mener ikke det da, men altså du skjønner meg. Så er det sikkert 2 minutter igjen, er det? Og denne, altså, du kan si at dette er, det er også en bok som, altså jeg har jo holdt på med, jeg har vært ganske opptatt av å kritisere eller identifisere hva jeg kaller universalisme i norsk tenkning, altså den forestillingen om at dersom alle fikk utvikle seg fritt, så ville alle bli som oss. Den har jo stått veldig, veldig sterkt, ikke sant? Det er en av grunnene til at jeg har holdt på å skrive disse bøkene, det er blant annet Børge Brende som i 2016 var det de sa. Det er en ting dere må klare på, Norge, når det er utenrikspolitikk og bistand, så er det i hvert fall en ting som er sikkert. De verdiene som vi står for, de er universelle. Og de er i hvert fall ikke vestlige. Sa han igjen og igjen. Og alle, sa, alle var på en måte litt enige. Og dette var på et Civita-møte. Jeg vet ikke om det er noe fra Civita her. Men... Altså, det var godt, det var allmennt akseptert. Folk tenkte sånn. Dette var 2016. Det er nesten ingen som tenker sånn nå. Men da var det vanlig. Og det er klart at så jeg var veldig opptatt av at den vestlige sivilisasjonen behøver ikke kle seg sekk og aske, hadde han sagt. Den vestlige sivilisasjonen har så klart produsert veldig, veldig mange ting som har brakt verden fremover. Men kanskje forestillingen om at den industrielle revolusjonen var et resultat av vestlige politisk-kulturelle ideer alene, at det er en for enkelt teori.
at det en triumfalistisk teori, og at det et forsøk på, eller at det fungerer som å bruke historien som et bevis på at Vesten har rett, og det det mest demagogiske og det mest maktfulle du kan gjøre, egentlig, det å vise til historien. Det viktigere det enn å vise til Gud. En ting har Gud på sin side, men tenk å ha historien på sin side. Ja, for at alle tror ikke på Gud. Noen tror på en Gud, andre på en annen Gud, ikke sant? Men historien, det historien med stor H. Hva hvis historien viste at det var de vestlige kulturelle verdiene som var årsaken bare? Det klart at det et vanvittig sterkt argument, men spørsmålet om det holder. Og jeg mener jo at den fortolkningen, den har blitt produsert igjen og igjen og igjen, også knyttet opp til klare maktinteresser som jeg også har vært inne på. Så det kan godt nå at den teorien, altså den har også noe ved seg. Alle disse teoriene har noe ved seg. Så det derfor, det det jeg for å avslutte, det jeg har gjort, det altså forsøkt å identifisere en nødvendig forutsetning for den industrielle revolusjonen, som alle land ikke besatt i samme grad og på samme måte på dette tidspunktet, altså i perioden 1760-1820. Og at det må med, skal man forstå hva som skjedde. Det erstatter ikke alle de andre teoriene fullstendig. Nei, de må med, fordi at nå kan vi stille på nytt de spørsmålene. Hvor viktig var den protestantiske etikken? Kanskje den var veldig viktig. Men uansett hvor mange protestantiske helter hadde vært i Kina, de kunne ikke ha industrialisert. For de kunne ikke overvinne makten til de kinesiske elvene. Uansett hvor mange ganger du ba. Eller hva du trodde. Ja, men jeg ser folk ler, men altså, det fordi at de ser at det helt sånn. Det må jo være sånn. Så, og det samme, altså, når Fukuyama snakker om en glorious industrial, nei, English Revolution i 1668, ja, det var viktig i England, men om det hadde skjedd i Japan eller i Nederland, som var så langt fremme, kunstnerisk, filosofisk, det hadde ikke gjort noe forskjell. Det vet jeg ikke. Neida, nå slapper jeg. Takk for meg.